Veldig bra. Kjempegodt. Mm. Jeg har bestilt en falafel i rull. For jeg er veggis, så jeg skal spare falafel. Veldig godt. Og jeg er ikke veggis, så jeg har tatt kyllingkebab. Det var veldig godt. Egentlig har jeg ikke spist så god kyllingkebab før. Grønnsakene er veldig freshe. Du kjenner at de er friske, de er ordentlig digge. Sausen er akkurat passe sterk. Jeg spiser nattmat hver gang jeg er på fylla. Sånn 2-4 ganger i uken. Og jeg drar også ut for å spise nattmat. Ja. Og jeg spiser det i 9 av 10 tilfeller her. Og hvis ikke jeg spiser her, så spiser jeg ikke nattmat. Jeg har prøvd alle falafler i området, og dette er den beste falafelen i hele Nedre Sankthanshaugen. Prima sted. Det er ikke noe grunn til å bli dårlig i magen her. Du er vel ikke noe flink, er du ikke det? Hun blir litt noen ganger, men det er ikke stedet som det er. Lillet. Særlig hus magen tåler ikke. Increase with the green.